Velkommen. Vi skal i denne filmen se litt på modellering. Matematisk modellering er jo en måte å få et matematisk uttrykk til å gi et bilde av en virkelig eller en praktisk situasjon. Vi kan også gå begge veier. Kanskje har vi måledata som vi da ønsker oss å finne uttrykket til. Kan vi gjøre det på mange måter, blant annet ved regresjon. Det vi skal gjøre i dette eksempelet er også gå da fra et bilde av en funksjon, en graf, og så finne da funksjonsuttrykket til denne. Vi begynner med å sette opp det generelle uttrykket for en sinusfunksjon, for vi ser at dette her er en periodisk funksjon. Vi kan da kanskje anta at det er en sinusfunksjon. Det er jo a sinus k x pluss fi pluss d. Og jobben vår her er å finne disse ulike størrelsene. A var amplituden, k var en parameter som sier noe om frekvensen til denne periodiske funksjonen, fi var faseforskyvning, og d var denne likevektslinja. Vi kan begynne med noe som er greit å finne. Det er denne d-en, nemlig likevektslinja. Og likevektslinja, den finner vi, det er den linja som funksjonen svinger rundt. Og her ser vi at den svinger da opp til en maksimalverdi på 5, og ned til en minimalverdi på minus 1, og så svinger den rundt det. Og da vil verdien y lik 2 være den linja som denne funksjonen svinger rundt. Så det er altså lik 2. Det neste vi kan prøve å si noe om, det er jo amplituden. Og amplituden, det er jo avstanden fra likevektslinja, altså opp til toppen, eller eventuelt bunnen, altså i maksimalutslaget her. Og her ser vi at amplituden på denne funksjonen, den er 3. Den går da fra 2 opp til 5, og den går fra 2 og ned til minus 1. Så da har vi funnet amplituden. K og fi, her er litt trening å finne disse på en grei måte, men vi ser at perioden til denne funksjonen, det er jo da avstanden fra et punkt til et neste punkt som svinger i samme fase. Ofte så er det da avstanden fra en bølgetopp til en annen. Og perioden på denne funksjonen her, den er 12. Fra 5 til 17. Det er liksom avstand da fra en topp til en topp. Men man kan måle fra et hvilket som helst punkt til et hvilket som helst annet som svinger i samme fase, og så vil man også finne 12 der. Her, for å finne denne k-en, så vet vi at hvis k-en er 1, så er i en periode 2 pi radianer. Men her er jo perioden 12, så da er uttrykket at 2 pi delt på k er lik 12. Og så løser vi den med hensyn på k, og gjør vi det, så får vi at k-en, den vil være da pi sjettedeler. Litt trening på den, det er ikke alltid man ser helt tydelig på det, men altså det er en sammenheng mellom perioden til funksjonen og denne k-en. Så den justerer da frekvensen. Men da har vi funnet k-en, og da gjenstår det bare å finne faseforskyvningen, fi. Den også henger litt sammen med k-en, men det er da altså avstand. Det har litt med hvor langt ut funksjonen er forskjøvet fra startpunktet sitt. Så hvis man justerer på denne fien, altså faseforskyvningen, så flytter vi hele funksjonen da enten mot høyre eller mot venstre, litt avhengig av fortegnet den har. Og uttrykket for denne faseforskyvningen, det er minus fi del på k, og så må vi da lese av faseforskyvningen.
da ligger man parallelt med likevektslinja, så ser man at den er 2. Så det, funksjonen starter egentlig på x lik 2. Da begynner den å stige. Så hvis man går parallelt ut ved likevektslinja og ser når da den passerer opp gjennom nullpunktet, da har man lest av den. Og det er da minus fi delt på k som skal være lik dette. Og løser man det uttrykket her, så har man at fi blir da minus pi tredjedeler av man. Sånn. Og da har vi i grunn funnet alle størrelsene. Vi kan sette opp det generelle uttrykket for funksjonen, vår modell. Og da vil den være a, som var 3, ganget med sinus til k, som vi fant var pi sjettedeler, ganget med x, minus pi tredjedeler, slik, pluss d som var 2. Så her har vi rett og slett ved å lese av ulike verdier på denne grafen, kommet fram til den matematiske modellen for den kurven her sånn.